Welcome to Dr. Lana, we do know our home to know far both. No father, no father. And today, we need to approach. We have to be okay, we have to be okay. Fireball. Det kaller jeg fireball, altså. Det var en sykt bra fireball. Woohoo! Hva annet skal være cool da? Hva annet skal vi ha coolt? Ja! Får det til å se fireballene, selv om jeg ikke har det med henne. Var det kult? Jeg hadde jo ikke noe fireballs igjen da. Ikke det helt crazy? Se. Noen fireballs. Det magi. Ok, jeg kan ikke ha en ny. What is it about? What is it about? So do Baba Stefano. Yeah, Baba Stefano. They are you. No Linus Firewall.